Effekten av gasser. I denne delen skal vi se på de farlige virkningene enkelte gasser kan ha for oss dykkere. Vi skal også se på hvordan vi kan angripe nødsituasjoner med et offer som ikke puster, og hvordan vi kan gripe inn uten å gå ut i vannet selv. Oksygenforgiftning. Å puste inn rent oksygen dypere enn 6 meter, hvor oksygendeltrykket, PO2, er tilsvarende 1,6 atmosfærer, kan være farlig. Hvis du har tatt PSS Nitrox-kurset, lærte du at du aldri må overstige den spesifikke maksimale operative dybden for gassblandingen du bruker. Generelt er den etablerte øvre grense for oksygendeltrykket 1,4 atmosfærer, altså 1,4 bar. Når du bruker luft, betyr dette at du ikke må dykke dypere enn 56 meter, en dybde som ligger utenfor grensene for fritidsdykking. Men med en nitroksblanding med 36% oksygen, nås den maksimale operative dybden like under 29 meter. Hva skjer hvis du puster oksygen under et farlig høyt deltrykk ved et uhell? Det vil da være fare for akutt oksygenforgiftning av sentralnervesystemet, med farlige nevrologiske virkninger som kan oppstå uten forvarsel. Dette kan være synsendringer, hørselsendringer, irritabilitet, forvirring, svimmelhet, prikking, ofte i leppene, og til og med spasmeanfall. Dersom en dykker får et anfall under vann, er vedkommende i stor fare for drukning, spesielt når offeret begynner å puste igjen etter anfallet. Hvis en dykker viser tegn på akutt oksygenforgiftning, må de stige umiddelbart til en grunnere dybde og avbryte dykket. Hvis en dykker får et spasmeanfall, må dykkeren tas til overflaten så raskt som mulig for å hindre drukning. Hvis offeret har mistet regulatoren fra munnen, må man ikke kaste bort tiden på å prøve å få den på plass igjen. Normalt er den første fasen av et anfall at munnen lukkes hardt igjen. Hvis munnstykket er på plass i munnen, hold det slik til offeret kommer ut av spenningsfasen av anfallet. I overflaten setter man i gang førstehjelpsprosedyrene som for nærdrukning, men også protokollene for embolisme eller arteriell gassemboli som du lærte på PSS-kurset i førstehjelp og hjertelungeredning, samt kurset om bruk av oksygen ved dykkerulykker. Når du tar munnstykket ut av offerets munn, må du være forsiktig og passe på at det er helt. Hvis offeret under spenningsfasen bet av en del av munnstykket, kan det ha blitt presset inn i luftveiene og skape en blokkering. Tenk også på din egen sikkerhet. I tilfelle du må gjøre en rask oppstigning eller hoppe over et dekompresjonsstopp, er det anbefalt å puste ren oksygen ved normal temperatur i overflaten. Forurenset luft. Luften vi puster inn under vann må være ren. Forurensning i flasken kan føre til alvorlige problemer. Karbonmonoksid er en giftig gass som produseres gjennom ufullstendig forbrenning av drivstoff, slik som diesel eller bensin. Denne gassen kan forekomme dersom kompressoren tar inn eksos fra sin egen motor, eller fra forbipasserende trafikk. Det kan til og med komme fra brente smøremidler i kompressoren. Innånding av karbonmonoksid vil gradvis forhindre hemoglobinets evne til å binde seg til oksygen. Karbonmonoksid er fargeløs, smak- og luktfri, mens andre forurensninger, slik som olje, endrer luftens smak. Hvis luften i flasken har en uvanlig smak, ikke bruk den. Hvis du allerede er under vann, stopp dykket umiddelbart og stig opp til overflaten. Dersom du lider av svimmelhet, kvalme eller forvirring under et dykk, nøl ikke med å kommunisere dette til pardykkeren din og avbryt dykket.
Hvis du ser en dykker som virker forvirret, nærm deg vedkommende og gi dem OK-signalet, og vent på svar. Hvis oppførselen deres ikke er normal, de svarer for sakte eller ikke svarer i det hele tatt, må du ta dem til overflaten. I overflaten tas regulatoren ut umiddelbart, slik at offeret kan puste ren, frisk luft. Så snart dere er ombord i båten eller på land, bør offeret puste rent oksygen. Dette er den eneste effektive behandlingen for karbonmonoksid. Nærdrukning. Drukning, eller snarere nærdrukning, innebærer utilstrekkelig åndedrettseffekt med generell O2-mangel, altså hypoksi i kroppsvevene. Under dykkeaktiviteter er drukning forbundet med panikksituasjoner eller hendelser som får dykkeren til å miste regulatoren fra munnen, som medfører at vann kommer inn i luftveiene. Under drukning setter kroppen i verk en rekke beskyttelsestiltak. Den lukker stemmebåndene og trekker musklene sammen. Å ikke kunne puste fører til en hindring i oksygenforsyningen og en oppsamling av karbondioksid, som hjernen tolker som et absolutt behov for å hente ny luft. Når du åpner munnen under vann for å slippe inn luft, vil vann komme inn i luftveiene og spiserøret. Hvis dykkeren er bevisst, vil vedkommende begynne å hoste, ha pustevansker og smerter i brystet. I mer alvorlige tilfeller vil offeret hoste opp skum med blod. Hvis offeret har mistet bevisstheten, må du umiddelbart sjekke om de puster, og hvis de ikke puster, sette i gang prosedyrene du lærte på PSS-kurset i førstehjelp og hjerte-lungeredning. Du må umiddelbart gripe inn for å få offeret ut av vannet, slik at du kan gi dem førstehjelpen de trenger mer effektivt, og gi oksygen ved normaltrykk om mulig. Nødtjenestene må alltid kontaktes. Dette fordi en dykker kan miste bevisstheten eller lide av hjerte- og åndedrettsstans, selv 24 timer etter en nærdrukningsepisode. Redning fra land. En redningsaksjon som gjennomføres i overflaten har en større sannsynlighet for å lykkes sammenlignet med en som starter under vann. Hvis offeret befinner seg i din umiddelbare nærhet, kan du nå dem ved å rekke ut hånden din. Hvis de er utenfor rekkevidde, kan du øke rekkevidden din ved å bruke et langt objekt, slik som en båtsake eller en åre. Å holde ut et objekt gir deg også den fordelen at du kan slippe den raskt hvis du innser at dykkeren drar for mye i det. Hvis dykkeren er lenger unna, kan man kaste et flyteredskap bundet med et tau til dykkeren. Dette kan være en bøye, en fender, en redningsvest eller lignende. Du kan også bruke en oppblåst dykkervest. Ved å dra i tauet kan du hjelpe dykkeren ved å taue dem mot deg. Det er bedre å kaste objektet for langt enn for kort, fordi det tar kortere tid å dra linen mot dykkeren enn å hale inn hele linen for å kaste på nytt. Hvis dykkeren er langt unna, og det er en liten båt tilgjengelig, bør du bruke denne til å komme deg til offeret. Det er viktig at båten er stabil, og at det kan komme til offeret fra som bor. Bevisstløs dykker. I den forrige delen lærte du hvordan man bistår en bevisst dykker i vansker. Vi vil nå se på hva du må gjøre hvis offeret er ubevisst. På sikker avstand, prøv å tilkalle offeret. Hvis han eller hun ikke svarer, beveger du deg nærmere og vurderer bevisstheten deres fortløpende. Hvis offeret faktisk er ubevisst, plasseres vedkommende slik at ansiktet deres er fullstendig over vannet, og man sørger for positiv oppdrift ved å droppe blyet og blåse opp dykkervesten deres. Men ikke fyll vesten så mye at det hindrer pusten deres. Sjekk at det er tegn til pust. Hvis dykkeren ikke puster eller har pustevansker, må du gi innblåsninger. Innblåsningene må være tilstrekkelig for å løfte brystet.
Øverste prioritet er å forebygge at vann kommer inn i offerets luftveier. Hvis offeret ikke har maske, må du klemme igjen neseborene hver gang du gir en innblåsning. Hvis offeret har maske, la den være på for å beskytte nesen. Når du gir innblåsningene, kan du presse glasset lett mot ansiktet eller klemme igjen neseborene gjennom maskeforseglingen. Dersom offeret begynner å puste på egen hånd, fortsetter man å beskytte luftveiene og få offeret ut av vannet så raskt som mulig, mens du hele tiden følger med på offerets pust. Hvis offeret ikke begynner å puste, avhenger handlingsvalget ditt av situasjonen. For eksempel, hvis en redningsbåt allerede er på vei, bli der du er og fortsett å gi kunstig åndedrett, samtidig som du starter med å ta av offerets utstyr. La oss gjenta prioriteringsrekkefølgen hvis vi har en ubevisst dykker. Vurder om forholdene er trygge nok for å kunne gripe inn. Grip inn på en måte som ikke setter deg selv i fare. Om mulig, nærm deg offeret uten å gå ut i vannet. Sjekk om offeret er bevisst. Forebygg vanninntrengning i offerets luftveier. Sikre positiv oppdrift. Sjekk om offeret puster. Hvis ingen pust, fortsetter man med innblåsningene. Hvis offeret har pust, transporter offeret til land eller båt med kortest mulig rute. Kunstig åndedrett i vann. Det finnes forskjellige teknikker som kan brukes for å gi kunstig åndedrett til en dykker i overflaten, og valget avhenger i hovedsak av redningspersonen og det tilgjengelige utstyret. Ved tvil går det for metoden du kan best og den du klarer å fortsette med lengst. Luftveiene må forbli åpne, og offerets hake bør være løftet. Hver innblåsning må ha en riktig lengde og en intensitet nok til å løfte brystet. Innblåsningen må følges av offerets spontane utpust. Den første teknikken er munn-til-munn-hjertelungeredning. Plasser deg selv ved offerets side og legg hånden din, den nærmest offerets ben, under nakken og den andre på pannen, og løft haken litt. Hvis dykkeren ikke har på maske, lukk nesen ved å bruke tommel og pekefinger på hånden på offerets panne, og legg leppene rundt offerets munn. Vær sikker på å få en god forsegling. Blås inn i offerets munn når du ser brystet beveger seg. Trekk unna og få din egen pust tilbake. Husk å beskytte offerets luftveier. Gi en innblåsning hvert 4-5 sekund. En annen teknikk er å gi kunstig åndedrett med munn-til-munn-maske, som nå har erstattet den tidligere brukte munn-til-snorkel-teknikken. Å bruke en lommemaske gir flere fordeler. Ansiktsforseglingen sikrer god beskyttelse mot at vann kommer inn i offerets munn. Masken dekker både munnen og nesen. Enveisventilen hindrer at du kommer i direkte kontakt med offerets spytt eller oppkast. Plasser masken slik at den dekker munnen og nesen, og legg strikken bak offerets hode. Ta en pust og gi en innblåsning i omtrent 1 sekund. Vær sikker på at brystet heves. Trekk deg unna og gi en ny innblåsning. Fjerne utstyr i vannet. Å fjerne offerets utstyr har lavere prioritet enn å gi kunstig åndedrett. Husk prioriteringen, som er å sikre at offeret flyter, unngå at vann kommer inn i luftveiene, gi kunstig åndedrett, og få offeret ut av vannet så raskt som mulig. Dersom i landstigningspunktet bare noen få meter unna, må man ikke stoppe opp og fjerne offerets utstyr. Hvis kysten er langt unna, husk at du vanligvis bare vil ha én hånd ledig til å fjerne offerets utstyr, fordi én hånd alltid må være under offerets hode. Dette betyr at du må veksle mellom innblåsninger og fjerning av utstyr. Hvis du trenger mer tid, gi to innblåsninger, gjør det du må gjøre, men vær klar til å gi to nye innblåsninger etter maksimalt 10 sekunder. Utstyret bør fjernes i en logisk rekkefølge. Blyet er det første som bør fjernes. For å fjerne vesten, åpne magestroppen først,
Hvis du ikke bruker en tørr drakt, må du også fjerne draktslangen. Nå kan du fjerne bryststroppen og deretter skulderstroppene. Når vesten er helt løs, fyll den med luft og dra den vekk fra offeret. Ved å bruke samme teknikk kan du også fjerne ditt eget utstyr, men husk å aldri stoppe å gi offeret innblåsninger i mer enn 10 sekunder. I den neste delen skal vi se på hvordan vi tøyer et ubevisst offer, og hvordan vi får offeret ut av vannet og opp på land. Vi ses snart igjen.